til fiskefeltene er blitt årvis foreteelser. I år var det sillefeltet som fikk besøk. Fra Oslo gikk diplomattoget til Bergen, og så bar de ombord i bergenske Snorstjernen. Den danske ambassadør var tsar med frue, og den tyrkiske minister Anderiman. Meksikos populære minister Manrik. Nordstjernen forlot Bergen i godt vær, og stemningen og forventningen ombord var stor. Litt nord for Stad fikk man den første følingen med sildeflåten. Den belgiske minister var ivrig tilskuer, det samme var polensk Bultovic og frue. Nordstjernen gikk ut blant snurperne, og diplomatene fikk høve til å se fiske på nært hold. Tegneren Øyvind Sørensen var på pletten og tegnet diplomater og sild. Minister Tantsil og frue, Indonesia. Den eneste av det celebre selskap som gikk ombord i en snurper, var den franske ambassadør de Monicot. Etter å ha besøkt sillefeltet gikk Nordstjernen inn til Moltustrand, der turens deltakere fikk høve til å se på Norges nyeste og mest moderne sildeoljefabrikk. Den britiske konsul Ørd. Ambassadør Bay, sambandsstatene. Denne kummen var den siste som var tom da diplomatene kom til Moltustrand. Det går adskillige tonn sild oppi her. Etter at sildeoljefabrikken var blitt grundig besett, gikk turen til Ålesund. Den helenske minister Bistis. I Ålesund ble turen avsluttet, og samtlige var blant annet oppe på Aksla. Der fatt det sterke lovord om dette tiltaket, som i høy grad er goodwill-skapende for norsk fiskerinæring.